Ja, jeg vil bare fortelle alt som jeg har opplevd det. Til tog så er jeg øyelig opptatt av grøying. Til at jeg har opplevd grøying i perioden og studeret det og elsket det ordentlig, ja. Og haft lykket som til tog og en tjeneste og i tog. Og nå søstene så har vi hukt ut av YouTube og funnet omkring gav og suger til dømes av tvøymon en svensk pære som heter Peter og Camilla. De var i fargen for en tøysugane. Og ta litt klipp ut av YouTube vitthøymon fra Sore av og fra Havn. Og så ut fra at hun har østene funnet en amerikaner som heter Jason Chin. Og han gikk inn til bibelskola her som de ble trenet opp til Iv Naturliga. Og en bibelskola som heter Bethel Church i California. Og så har vi hukket noe etter tog. Og hukset noe om etter her. Det var det ble ordentlig oppbygder og oppmuntra av rusnere. Det som til vi, akkurat som vi frelsene, så det sånn at hon vårt ødlom menneskjon. Altså til a done deal fra Guds suje, altså til liot. Her ikke, du først ikke ljuga god om at djeva det, han hever djevet det. Akkurat på samme måte det vi grøying, du ljuga ikke god om at djeva det eller gjera det. Han hever gjørst alt til at mennesker kunne bli grødd. Og til vi også opplever søstene at jeg vil presse på god for omkring mennesker, faktisk flere mennesker. Jeg har fastet flere dager for 2 måneder siden for omkring. Og hva skal god sige? Jeg gjør det at ta i togjersta. Det var det som hørte han sige. Jeg grøyer han, ta i to. Gjørst tutt, altså. Altså, gå til langt gjørst sutt. Han har givet okkon alt opp i hendur, gledebåskapen, Guds kraft, Jesu navn og Jesu mandat, altså. Vi beia og i Kristi sted. Vi satt vi god. Vi ombåsmenn i Kristi sted. Ja. Og vi har finnes Jesu navn a bygge ui. Og til tar vi bygges ui Jesu navn, så det akkurat som om Jesus sjálfur bygger. Til han har givet okken alt. Han har givet okken sitt navn a bygge ui. Og tog stender han at han gjør godt for bønene, tar vi bygge ui hans navnet. Det på hans bekostning, og han har betalt alt. Ja. Nå, jeg tror at jeg har sittet så høyt, jeg har sittet i arbeidet, og jeg har rettelig så rævlig, jeg bare sittet, og så har vi ginnjenegv, men jeg gjør omgang filmløk, jeg blir så rævlig støyvor, jeg har ikke kunnet bøkt med nyer, jeg har ikke kunnet steg oppratt og bøkt med nyer, og norsk vi tattner, og i flere herrens år. Jeg kan ikke telle årene så jeg kunne gjøre det sørst. Og i sørsten har vi prøvet det, og riggeren simpelthen lastor, og jeg simpelthen altså 15 centimeter fra å kunne næsta tattner. Jeg prøvde det i morgen, det var lengt fra. Jeg har prøvd det altså til alle torspunkt av døgnen, slett ikke kunne gjøre det. Og så det egene ferne biler som jeg synes ikke det avklart. Og så har vi haft konstanta trobeløk av nakkan. Når jeg satt til arbeids i det, jeg var altså ansumatter arbeidsplassen, og så hei jeg til køyran til alle togene ut i en sjuge som heter lovesayesgo. lovesayesgo.com, og her var under. Og jeg kjente Guds nærvær inne, og så tok jeg simpelthen og leie hender av meg sjalvan.
Lei hendur av riggur og i Jesu navn løs opp, og nu skal jeg kunne næsta vid bøynene. Så lei hendur av nakkan, nakke og i Jesu navn løs de opp og pøyna forsvinn. Lei hendur av eier blod i ordan og i Jesu navn jeg kommanderer det. Og så ja. Altså, jeg kan ikke fortelle det Arvesen enn til at jeg røste meg opp og jeg bøtte meg nyer jeg nært ved tattner for først og fer og i 3-4 år jeg vil angående kunne gjøre det men jeg gjør det da bøyna veien og så gikk jeg litt løta så for å stinke i egen det brente særlig i høyre egen og så hukte jeg ut og jeg sa pura klart og så beveget jeg nakkene sin dratter fram og pøynan og alt løstet opp i nakkene og jeg stod og gjør disse øvelsene du vorst jeg bodja ryggen og jeg knapplega kunne nesten ved gulvet enda altså ordelig dysk holdt nyrjøk jeg fikk kunne gjøre det i årevis jeg var simpelthen så stod for og alt er last i kroppen som meg. Jeg leie hånden av ryggen og til løsnei. Eiene ble i ordan og nakka på innan forsvann. Og østene en 2 timer satt ned for om han av kajene at jeg var ikke grintene som var kommet her til Estrøyden og det. Men stand i her i køyene stod en time og boi i at du får det stinke i eiene. Guds kraft vi trygg så utløstes Guds kraft og i ryggen og egen og i nakken og jeg leier bare hånden av meg sjálvan ja Marna Tja Frans som bor i husen her som er byggvinne og hun gjør det til ofte hun sier til hun leier bare kommanderer altså hun kommanderer i sitt egna likan ting som skulle hente og det hente bare på en av veien Halleluja. Så jeg har trygg for som tenker her tid. Det rikker enn ta om man gjør det sjalvor. Det ikke til akkurat anker salvar personer. Nei, det vi trygg. Det vi Guds kraft. Og Guds kraft bor i mer. Og hun bor ut her. Hvis du frelstor. Og så til bare at komme gongt. Bare komme gongt. Halleluja. Og det akkurat som for 5 veker siden sonen som akkurat kommet her, han er konstant reglerlige poiner og i bøynen han sier 2-3 for vekene og til han haft alt løyve ordentlige poiner altså han ikke kunne sovna og ta noen år minne så græt han jeg lei hendur av han og be i Jesu navn og kommandere i poinen jeg stekka og hun stekka i og han ikke falt han atter så igjen ikke øyna fyr og 5 veker hese tingene fungerer og de fungerer i Jesu Kristi navnet og det ikke gantur det ikke hypnosa det ikke sårnakka tvatt det er en andalig realiteter Jesus har betalt altså det på hans bekostning vi svaren hans finko vid halsebøt hvis vi finko det så har vi det nu du hever finko det du finko halsebøt du hever finko halsebøt fra Jesus det øynaste man skal gjøre til at tryggva tog at du hever finko det og takk imot det ja halleluja fantastisk jeg nært vi galve for det første fer og i 3 eller 4 år jeg har ikke kunnet gjøre det ja halleluja hatt av det største hindring for grøying vet du hva det er det er religiositeter og vi tog da jeg sier religiositeter så mener jeg at det er altså frelst
tryggvande, møynihøydsgengande folk, virkin I møynihøydun, her som teir lart og oppflaskai I jøkken 20-30 år og I møte du. Teir støynrunnen, altså det folk stendig avmøveligt å be for dem, du kan bare droppa det. Det nek heldre å be for en høydning, altså, når be for en slukun. Så jeg du hører det, de full og I lignon, de oppflaska vi sånn religiøsitet, altså ja, Guds veier øvransætjelir, og hva man god atlavisen her, og ja, alle loders hamvarskattelig gau at han som elskar god, nu har vi finnst hett og hetta, og hva man god atla læra med visen her, ikke godt å vita, ikke godt å vita, god ikke givet han ekka 20 gamle, god ikke givet øynun tui øynasta menneska, øyna 20, aldrin, omgang tui, og god innskjer ikke øyt menneska sjukt av allar klautene, ikke øyt, og akkurat lukka lute som han innskjer at øyntan øynaste syndare skal fære I helvete. Lukka lute. Han gav Søren Dansum sin son for å betala for det. Ja. Og det kom alt, beisynden og sjuka og deie til alt som stranger, eller som beter av samme stranger, det kom alt inn vid syndafallen, og det kom ikke fra gode. God gav det ikke. Det ikke kom I omanfra. Det kom I årsak av til at menneskene fell fra til støven som stod I åren, men nå hon oppretta og jøkken Jesus Krist, altså det vil si det betalt, det mulig for opprattinge og jøkken Jesus Krist av ødlun fronten. Alla med jøkken. Ja. Alla med jøkken. Bæg til andan, og til svalene, og til likame. Det ikke pett jo I. Det sier det bare akkurat som Og til man lykker mykje, nu til vårt, så det til, jamen, altså, du en sånn troarrørsel med over? Nei, jeg vil ikke troarrørsel med over. Jeg ikke sånn til vårt, Kenneth Heiken fylgje, nei, jeg simpelthen en bøybel tryggvande. Stendig da skriva og kan da prekvast fullkomelig grått. Så kan du kalla det hva du vil, til lukka mykje. Det bøybelst, og det dekninger fyrir du I Guds ordre, så kan du kalla det, hvert spjalt du vil du pata, til lukka mykje. Det bøybelst, så det ratt. Ikke Apostlasøvan 38 fra 33 Peter talar fyrir Cornelius og Hysje. Te år sier jeg kjenna tid kvørst kundgjørst vær utgjøkken atla Judeo og byrja ifra Galileo etter tandaupen kvann Johannes pratikai. Kvås god salva I Jesus ur Nazaret vi høyla andan og vi kraft kvør for gerande godt og grøande ødel som var koa av djevelen tog god vær vi honom. Sars du? God fægir salva Jesus til god sonen vi høyla andan til tre personer høyla andan og god av manje og han for gjør det godt og grønt I ødel som var koa av hverjon koa av gode kanska nei koa av djevelen tog god vær vi honom. Sars du til? God vær vi honom. Og lett oss så færa til Lukas Lukas 11 kjær halleluja Jesus, ja. Ikke? Det at her, den her konan, eller Lukas 13, boja? Du må lukka av 12 mer, altså, jeg har bare kort av sted her som pleier gjøre det årst. Det altså,
Det är alltså att jag trycker inte på att det är finpussat att vart jag trycker på att det bombastiska, det bultrota, det sannoliken som ska göra det frujan. Never mind mina finhöjder till eller finesser eller flotthöjder eller whatever det kan göra akkurat det samma. Lukas 13 från vers 11 och så i här var en kvinna som är en ande av vojklöka 18 år och var bojen samman och kunde ju ankan hatt rätt upp sig själva. Och ta Jesus sa henne, kallade han henne till syn och säger vi henne, kvinna, du ärst lost från vojklöka till någon. Och han lägger händerna av henne och i stunden var en gjord bojen och dörmette god. Så han säger att hon är nu värd. Så lägger han händer av henne och så blev hon. Vers 14. Och stjärnorna av synagogen tog glora vid harmavröje. Jag tror att Jesus har grött av sabbatsdagen. Och säger vi folk, till 6 dagar och i kvar män åt att arbeta. Och i tajmtesvägna kom ju vid grött och inte av sabbatsdagen. Herren tar svära i honom och säger, tog häcklare, løyser ikke kvar og øyne at ikke av sabbaten og oksasøyn eller astnasøyn fra basen og løyer henne sted til vattningar. Og 80 kjenta kvinna, verande en døtter Abrahams, kvarja Satan hever bunte. Satan er bunte henne. Satan hever bunte hessa kvinnerna. Sørst du? Akkurat som det stendur her i Apostlesøven 28:30, han fører god salven vi holder andan og vi kraft, og han fører gjør det godt, og grønt i alt som var koe av djevelen, og hessa konen her er Satan bunte, ikke god. Hatt en religiøsur djevel som helter öllum til tryggvande falskjen i fargen, etla fors 90% av dem. De tryggva du er god, ikke de sjuk. Ja, så kan det gjøre det samme be for dem. Jeg har prøvet det. Det nytter han ikke. Skulle helt for ned til svartaste Afrika og be for en kavhøyten ikke. Han er jo helt blivet grøtter. Ja. Du er folk lært og i møte grøying. Ja. Nå er grøying til det, altså fullkomelig til det. Lad mig så läsa detta verser som jag citerar i till 4 Petrus brev. 4 Petrus brev 2:24. Come on. 4 Petrus brev 2:24. Kvör självaste självor bär synder okkara och egna lika med synun av träje. At vit verande deir mot vi syndon skuldu liva inför rattvise vi kvars saron tid vauro grøtter vauro vi at vi kvars saron tid blivu grøtter vi kvars saron tid grøttost mesta vauro til at bliva og bliva til at gruast til det samme som det. Ja. Vi er grøtt vi Jesu saron. Og hvert mærket dette, kan man nesten at vi er vøyd hva folk sier, jeg hatter, vi er grøtt, okkar sinta svar er grøtt. Nei, du skal skilja anda, sal og likam sundur. Du skal leta til være til andan som er til andan. Du skal gjeva til til salna som er til salna. Og du skal gjeva til likame som er til likame. Hør meg nå. Jesaja 3:3. Jeg køyrer jo. Ja, jeg køyrer jo i øyet her. Gode leksjan lapsmet her. Jeg har lengsjan sett her. Jesaja 3:3. Fra vers 4 i engelske King James. Surely he hath borne our griefs and carried our sorrows. Yet we did esteem him stricken, smitten of God and afflicted. Så stendet det, but he was wounded for our transgressions. Han var særdu for okkara misgjerir. Og hette ordet wounded til at han var stungen jøkken hender og føtter og jøkken sånne suju. Det taler om at
at blå her med stack spjåt in Jesus så jo ta akkurat som ta det så preludium så preludium i Johannes evangeliet han stekkar av her han sier og vi tar sammen rann blå og vatten ur og han sier vittne sa at her ber vittnesbord om at her akkurat som det var noe særlig viktig at han sa blå i vattnet kvoi tog at det vi är så blåa är vi det köpt. Till hans är blå som är köpt okon. Ja. Det är så he was wounded for our transgression. Han var särd för våra missbrott. He was bruised for our iniquities. Han var knustur för våra missgärder. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed. Så att du här är det true think. Wounded for our transgressions, bruised for our iniquities. Transgressions og iniquities til det samme til synder, til vi okkara anda gera, og pastus oisni okkara sal. And og sal. The chastisement of our peace was upon him. Hver er du fri? Du er ikke fri i andan, du er fri i salen og sinnen og hjertan. Eller salen og sinnen. Det vil si at det første er til andan. Bruised for our transgressions and wounded for our transgressions and bruised for our iniquities til anten. Chastisement of our peace was upon him til salen, and with his stripes we are healed. Det likame. Du som baptist, eller du som heimamisjonare, du som prestur, lutherske prestur som land noen, heime nu. Hatte likame, og jeg kan prekva det for der. At hatte likamligt to Jesus viser det sjálfur i Matteus 8. Skriften sier at hatte likamligt to at ta at skriftsteg gikk ut ta stender ta var oppfyllt det som stender skriva til Jesaja og til hatta hygg Matteus 8 Matteus början Hver det nu? Ja, nu jag finner det till jag blev på Markus, det Matteus där. Matteus 8 och Jesu namn. Matteus 8 16. Ta i kvällte var komme förde till hans monk som var helt tiden vid djävulen och han kastade ut andarna vid åresunnen och grötte öll som var sjuk. Det måtte være oppfyllt som var tala vid Isaias og profete, sigande, sjálfur han tog voikløygar varar og bær sjukdomar varar. Hvert citerar han til her? Han citerar Jesaja 3:5. Så at det her, altså i årene her, vi saren hans vid grøtt, det fysisk halsebøt, til ta Jesus oppfyllt i at året, ta grøtt i han folk fysisk, tog det fysisk halsebøt øysene til okkene det. Og trus du ikke tog, ja så fer grøying til for boi. Jeg sier trus du ikke tog, ja så fer grøying til for boi. Du er vel lukka til degna hjärsta for du. Ja, så gjør det så enta teologier som altså systematiskt og det var systematiskt alltså bokatna bok kapitlatna kapitel och som borstu förklarar allt det naturliga att det när det steg upp det slockar det och det och datten ja så är man bygger murar upp mot då man och fullkomliga man murar det utanför sig själv man kan ankande uppleva näka såret och så här som näkas lukt händer så ser man bara till nöj till demoniskt. Så säger man bara till djävulen till några hompok och brass. Gysligt. Så jag ska säga där till att Jesus han sände sina apostlar ut att predika evangeliet och han säger hese techen skulle fylja dem som tryggva. Och han sände ju apostlarna ut att predika och gav dem tecken som skulle fylja och så okkom sänder han och så sänder han okkom bära ut till att skriva okkom prediker och standa på en talarstol och läsa där upp som några
støynte klottar her på, i øvrigt slett ikke, vi da finner akkurat det samme som apostlaner skal i holsa, öllum fyrir land i sida. Markus 16, 15, 16, 16 og 18. Og han sier vi tar færre tiden i allan heimen og præt ikke gledebåskapen for kvarjunskapen ikke. Han som tror vi døptur skal være frelstur, men han som tror ikke skal være helddømtur. Og hese tetsun skulle fylgja tøymon som tryggva. Og i navn og munnen skulle de kaste ut djevlar, de skulle tala ved nudjun tunkun, de skulle taka upp høggarmar, og om de drekje nekran deiligan lot, han skal ikkje seka tei. De skulle leggja hendur av de sjuko, og de skulle komme at fyrir seg. De skulle komme at fyrir seg. Halleluja. Ja, komme at fyrir seg. To, det vil seg blå friskattor. Recover. Komme at fyrir seg. Halleluja. De skulle komme at fyrir seg. Hese tetsun skulle fylgja tøymon som tryggva. Tryggva? Ja. Ja, men hvis du slett ikke trust hæsson, så praktiserer du slett ikke det her, og så fylgjer han nøyen ikke til her, som kvært, som Guds grøvande kraft. Hun kan ikke fylgja det her. Du hever nok denne. Hvis du gjør det, altså. Men det er ikke en grunn til det. Det er ikke en grunn til det. Og da nytter han ikke sier, ja, men jeg ditt og datt, ja, men jeg har nå til det og til møgnhøyden, så sånn lærer vidt, ja, men come on, du undergiven en av møgnhøyds lærer, eller du undergiven Guds år? Du undergiven kalven, eller du undergiven Kristi? Du undergiven Guds åre? Undergiven Guds åre? Jeg var så kvære gentje, eller ikke gentje, eller whatever as. Det lukka mig. Fullstendig lukka mig. Ja. Halleluja. Halleluja. Læs petti ut det. Ikke det øyneste og petti ut det. Ja. Hver sjálvaste sjálvur bær syndir okkara, og jeg egna lika med sunnen av treje. Sars du? Til frelsan. Syndenar oppa treje til han døye fyrir meg og til han tog på seg sjálvan okkara synd og gav okkar sinna rattvise, og vi kunne mottaka til ut av Golgata, ta vi vende kom synda nei og færa til hans og be han vaska okkara synder av og frelsa okkar, og ta gjer han så. Verande deir mot vi syndun, at vi verande deir mot vi syndun skulle liva i for rattvis, han gjer okkar dei mot vi syndun, han gjer okkar livande i for rattvise. Så stendet da, vi hver sjaron tid vauro grødder, og at året grødder til viser atter til Jesaja 3:5, og til vi prekva fyrir der fra Matteus 8, 16 og 17, at det rønt faktisk fysisk helsebøt og ikke annet. Problemet er at folk burde forklare alt, folk vil gjøre alt til andalit. Og Paulus sier da i 4 Korint 11, vi har talt om det før, at tessvegn er så mange sjuk og ussalig til kamitlen og mange savna borstur, er at de gjør ikke mån av breien, eller de gjør ikke mån av likamenon, Og hva er det? Han tåsar her om Herrens bår, til at vi minnast hans offer, de gjør ikke mån av likamenon. Ja, men du kan ikke gjøre mån av bare øynene ting. Skal du gjøre mån av ting, så må det alltid være øyne ting mot noe annet. Og hvert det tingene her? Jo, her 2 ting. Her er likame og blaue. Jesu blau og Jesu likam. Omboa. Symboliserer og i vinsaftene og i en liten bikare, og så ballan som du bryter og etter. Det er Jesu likam. Ta du drekker vinsaftene, ta minnes du Jesu blau, og du minnes til at hans blau betalte for tunna synd, og hans blau vaska bort tunna synd, og til frelsan. Ta du bryter ballan og etter, ta det ikke frelsan du gleist iver og minnest. Nei, ta gjør du bare og bygger noen. Ta du etter ballan, ta minnes du hans oppflensa rigg, som ble oppflensa over 4 tøynar, sjuker og antjanna. Tøy sier Paulus,
tessvegna så många sjuk og össalitiker mittlun og många sauna borstur kan man komma minast vi at det blir sjuk og døy og i bästa aldre og det var slett ikke Guds vilje. Nei. Guds vilje var at det skulle mottaka grøyingina som Jesus hever vunnet taimon vi at djeva sin rigg. Han blev pushkaver 39 ferder av sin rigg, og lakna vitenskaperen sier til at det 39 flokkar av sjukdom til av hjørne, og det har alltid vært. Da kunne alla sjuker kunne flokkast under 39 høvesbalkar, og han blev flensavur opp av sin rigg vid 39 pushesløvun, og av svaren hansara, og King James stender by his stripes, og stripe til pushesvar, og et pushesvar, altså det vil si at vi pushesvaren hansara, finko vid halsobøt, vid øya halsobøt og Jesu pushesvaren, og til det som vi minnast, ta I vid brauta bollan, vid til symbolst på at han blev bråten, han blev flensavur, han ikke bare blev bråt I honom, men han lika han blev barst, bæg stavun, og han blev pushkavur, og han fikk teist løgin for vi skulle få halsebøt, vid øya halsebøt, og I hansara opp flensa jeg ikke, og I hansara opp pushka jeg ikke, han var hoflettur, stender først King James, hoflettur, ja, scourged, altså det nekka, det innebär alltså innebär to scourge, det at skav, det at flensa, at hu fletta det att komma djup så här och det blå flyter, alltså blå flyter. Ja, det var nekver som blev pushkair av romvärden som døy av døy. Tog att ta miste så rävligt blå, rikken var allur upp skrattur att ta det var lite ner. Det här var blodgepetter och beinpetter och allt det föll in och det skratt I alla hona av. Det tog Jesus för jokkon, för jag vinner okon gröjing. Och här är trätt, och det är faktiskt Gibri ända till att det är gröjing. Så säger Jesus och Johannes 6 att han är det breje som kom ner från himlen att ge heimen och liv. Fedrar är auto manna och I öjmarsen och döja, men är ett livande breje som kom ner från himlen att ge heimen och liv. Här säger du breje, att du ballen, det vill säga att du äter ballan, ta minnes du till att du är liv. Først og fremst evigt lov til Jesus gav sitt likam, og det stender I Hebreabrevnen at Jesus, hans likam forhenge, hans likam forhenge som skrattnæge. Ta I han gav sitt likam til som bolte på forhenge, det var som skilte I Gamla testamentet till allra höjligaste och prästarna det var som tanto. Det var förhänge, men han gav sitt likam och han döj. Oj tog han döj, kan inte ta. Då kommer hjärtskjolte och förhänge var skratt ur erva nyrjögn. Det var skratt ur erva nyrjögn. God fægir skrattet da, ta Jesus døye. Ta Jesus døye. Ja, han det breie som kom ned fra himmelen, at jeg var heimen og loiv. Først og fremst evet loiv, men vi kunne øysene smakka krefter hins kommande heims her og nu. Jo, det kunne vi. Vi kunne smakka krefter hins kommande heims her og nu. Skal jeg lese til? Alvara? Ja, men så gjør jeg til. Ja, men så gjør jeg bare til. Ja, men så måste du følge vel ved I hva sikna vår. Følg vel ved. Og Jesu navn. Det altså Hebreabrev 5. Ta vars du her, va? Et lærge det. Hver det nu testamentet minst du?
Ja, till nu till. Nej, till Hebreerbrev 6 självande är det varst du väl. Det är Hebreerbrev 6. Ja. Från vers 4. Det är omöjligt att time som var ena för uppluster till nummer 8 och hava smakka av en himmelsk gåva till nummer 2 och var gör det lotäkare i hela andan nummer 3 och hava smakka ett gå år Guds nummer 5 och krafterna även i kommande värld nummer 6. Om tar skulle falla fra att ändå nu tar att till omvändningar. Han tar sig om det här att hvis du smakka allt dessa 6 tingen här. Hvis du så faller fra, så kan du ikke endre noe just atter. Hvis du smakker alt det her, og bare spottar Jesus, og avnoktar han, at du smakker, du ginger inn til dybdenar i gode, det kanst du ikke. Det blir ikke til, det måst du ikke. Du til å møvelig kjøtt heim som var øyne for opplyster. Det vil si at om du har gitt nær ved gode, og du snavar og kanskje fettler, men det vil si at kjenner du det drittnan at Kristi, ja, men så det Heilige Anden som drevet det. Og kommer du atter til Krist, at du snavar, ja, men så du frelstur. Så du frelstur altså. Men at han sier her i vers 6, og om tar skulle falla fra, det at må merke til at man hever kjent alt, men medvita ordentlig trøska seg med det gode, og avnoktar alt, og spottar, og blir vi av stand med til Heilige Anden. Ja. Til Heilige Anden, han blekar ikke mennesker fra seg. Det tykker han ikke på. Nei. Ikke i Kristi. Det er ikke som det var i Gamla Testamentet, du vet, at vi Saul og Samson og sånne, bare det gjør det øyne synd, du vet, så var alt bare ferdig, du vet, da. Det er ikke på, vi har en mer fullkomna sattmala, men det er allikevel, så løys at det blir til å falla fra. Men ta vel du da sjálfur, altså. Ja. Ta vel du da sjálfur. Du fettler ikke fra at du er god, bare du trøtter av der. Nei, jeg tror ikke vi er sånn her mår. Han er håpløser, altså. Nå er han ferdig. Du var sånn. Nå, hvis du engrer til denne synd, og best engrer til denne synd, og er bråten, og kommer til Jesus, han kommer til angande fra seg. Angande. Det sier han sjálfur i Johannes 6:32. Han sier det sjálfur. Ja. Vi har altså en så gauan mittelgang på mann og mittelen Guds og manna tid. Det er ikke som Moses tid. Vi kommer altså ikke til Moses. Vi kommer altså til Jesus. Takk og lov. I Johannes 6:32, og alt som færen djevor mer skal komme til moin, og han som kommer til moin, vil ongan vois kasta ut. Han kastar det ikke ut til. Han sier ikke skrupp av det der, jeg skal ikke om det. Kommer du til hans her, herre, jeg var ikke ångæres denne færen til tøyen. Nå har vi floppa, nå har vi ditt og datten. Du varst. Han kører ikke fra deg. Han kører det ikke fra deg. Nei, fra seremoni. Det gjør han altså ikke. Takk og lov. Så han som fettler fra, det er han som ikke langer skøyder om Jesus, avnokter Jesus, og vil ikke av henne gjøre, fra sier seg han. Ja. Og det er nemlig at han som har vært djupt inn i gode, opplever alle disse her tingene her som vi løser om. Først av være vår opplyster. Det vil si hørst evangeliet og finne det åpenbære av Heilige Anden.
og hava smakken himmelske gav til frelsan. Den himmelska gavan Jesus, det vil si hava smakka henne, finnes lot i evige løyven. Og virger lotekar høylig andan, det vil si døkter høylig andan, filter høylig andan, og smakka hitt gav og gods, det vil si kom inn djupt inn i året, og kom til å kjenne til, og kjenne sottmalen, kjenne alt det høyla, kjenne den nødja sottmalen. Så stender røysene, og kreftene er evne kommande i høyme. Det var det som skulle komme inn, det var tog at det snakker om grøying. Kreftene er evne kommande i høyme, det naturliga. Det anstøper, det Guds grøande kraft. Har du kjent henne og jøkken til hendur, eller ivet til egna likan, ta i andre og lagt hendur at du blir grødder til å oppleva Guds undergjerande kraft ut til likan, så har du smakka av kreften hins kommande høyms. Ja. Det egentlig djupt, det egentlig innelitt og i gode, og til å ta varstu, ta du smakka til, ta du sørst til at jeg ble bygget i Jesu navn og ting henta, even naturlige ting som omøvelig annars, fullkomlig omøvelig. Til dem som onkel Jim gengan her ved krukken, og det ble bygget for noen, og han kan genga knapt igjen i 8 krukker, kanskje enta gipset ble klippet av, og han kan bare trampe og hoppe av det, og det fløyferne seg. Altså det vi ser altså, ut av netten. Her som det har hent ut av gøten, ja, det ber for folk som det bare møter til feltevås, og ber for dem, og det ble grøtt. Så du det. Halleluja. Ja, men det krefterens kommande heims. Ja. Halleluja. Ja. Og det venter man ikke om ta. Fær det ikke fylgjer, virker det ikke til at du blir et nytt menneske, fær du ikke godsøtta, og fær du ikke gjør det ikke til at du blir en nytt personer, så fær du bare en enda tyngre døm, skal jeg si der. Enda tyngre døm. Ja. Det akkurat som Kapernaum, Bethsaida. Jesus han forbannet dør holdt inn til helvetes. Tar boinar, tog at du ser så stor under, og tog vender der ikke om. Til himmels så litt opp til helvete skal det være støtt nyer. Det nemlig at det her. Og ettersom det i Hebreerbrevn, lett dere lese til at det stender i Hebreerbrevn 2. Klokkan for nær 2 her om nattene, jeg må få ledja meg etter bygst til. Men jeg ble knapt Lucinder opplittur av snir at det ble grøtt og i trimon tinkun bara av legge hender av meg sjálvan altså helt utroligt men det sannøyd og jeg vil bare vittne om at det så kommer så vel i gang til jeg Hebreerbrev 2 fra vers 8 Tessvegna 8 vidt at givet tessmøyra gjøtla gater etter tøym loton som vi da var hørst et ikke av nøkron sinne vi skulle lete tøyre gloppe Sørst du? Du skulle lete gjeva tessmøyra gater etter tøym loton som vi da var hørst det vil si at det som var i okkon prætika og lærst av Jesus Kristus sjálvun og hans apostlun det som skriva nyer i Nysja testamentet tutti ur ensku King James og borre kjøtt i kvart hus i fargen tætje og lese tikkara daun og klottar vers 2 tog året tala vi anklun var støvfast og kvart misbrot og avlutne møttøk og et rattvust lønnar endurkjalt Kvosso skulle vi komast undan om vi vanskjetta så mykla frelso. Så må i fyrstan byrja jeg at vera tala av herranon og vær stedfest okkon av tøymon som hørte han. Sagt det, og så ikke sånn her. God øysne berande tøym vittnesbord, beie vi tetjenon og underon og vi imson kraftaverskon og gavon høyla i andans samsværande vi egna viljasun. Sagt du? Vi tar finnes evangeliepratika hvordan skulle vi slippe undan altså han huksar om teg i gamla testamentet som hørte launa det var bara gamla testamentet det var skudgen av ty fullkomna som vi nu har finnes
og de blev så hardt dømt. Jøren åpnet, så de for livande ned til helvetes ut i øyemørsene. Slanker biter de døye bare her. De døye i hunkre. De kommer at Kanans land og tro ikke Guds ord. Og Gud sier de skulle ødel fære ut at de skulle ødel som var meile med dem her i øyemørsene. Skulle ødel dødja ut i øyemørsene. Og de slå på ikke inn. Bare bøttene så de slå på inn. Bare bøttene så de slå på inn. Jeg sier bare bøttene så de slå på inn. Og bare Josva og Kaleb. Ikke Moses, stakkalen. Ikke Moses, nei. Men Josva og Kaleb, du tar høyt og en annan anda. Tar høyt og en annan anda enn hinner tudjo som var radder for risunum. Josva og Kaleb søtte bare, Herren har sagt, vi kunne tekka landet, lett å konfere bare beina veien tekka da. Det var det som Herren ville sutja. Ja, man teker da vid trygg, og hver det man tror Guds åre. Ikke sånn egen kjenslo, ja, men nå føler jeg meg så godt, nå er jeg så oppmuntret over, nå har vi lyst til å snakke et lovsanje, og nå har vi ikke snakke om møte, nå føler jeg meg så sterk, nå, du skal trygge av Guds år, og til at det stendur, og i ensko og føresko King James stenda ratt. 100%. Ja. Og så tåser han her om at hvordan skulle vi komme undan om vi vanskjetta så mykla frelso. Så må vi først han begynne å tale av Herren og være stedfest okkerne tøymen som hørte han, til å si apostelen. Og så sier han, god øysene ber han til tøymen vittnesbord, bei vi tekjen og underun og imsum kraftaverskun. Kommer vi her til av sånn tekjen og under kraftaversk, og vi så høyre evangeliet øysene, og vi allukal vanskjetta da, til vi sier, ikke skoit omta, ikke gjeva du gator, vanskjetta, det ikke skoit om. Og det så mykla frelso. Vi da finnje, god kommer seg gjeva det kun nekka annet det som han har givet det kun tid. Han har givet det kun sånn egna sånn, han har givet det kun et nytt testamente, og i blaue elskar jeg sånnar sunds. Og han har givet hans likam, heimenon til livs, først og fremst evet liv, hernast øysene, grøying og hesum livet. Og faktisk alt det som har livnen til, begge godsøtta og tøymelig vidskifter, faktisk alt han har valgt signakken vi ødlun andaligen signingen og i himmelskun plossun og i Kristi, vi der sjatøy. Skal jeg lese det? Så en dans som skal lese det. Ja, men så leser jeg det bare. Jeg leser ikke ut det. De kunne spotte og flenne og kalla meg hva det vilja, altså. Til mer lykka fort. Til mer lykka fort, ja. Sprelle meg. Jeg Efesus brevet. Efesus brevet, kapitel 2, og fra vers 4, men god, hver rykker i miskon, fyrir så mykla kærløyga, hver vi han elskar jokkon, enn ta vi våre deir i syndon, hevor livande gjørt okkon, saman vi Kristi, nøye de frelster. Og hevor rost okkon opp saman, og gjørst at vi sita saman og i himmelskun plossun og i Kristi Jesus. Halleluja. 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 Lært meg lykka finna det som vi løyde etter på, ja. Halleluja. Takk og lov, Jesus. Halleluja. Ja. Amen. Halleluja. Til Efesus 8 tro, boja mer, ger. Signa vår være god og feir vårs Herre Jesu Krist. Hver hevur val signa okkon vi öllun andalium signingun og i himmelskun plossun og i Kristi. Han hevur val signa okkon vi öllun andalium signingun og i himmelskun plossun
ui Kristi. Og som vi sier, les her på en vi sitter sammen vid honom, oi himmelskum plåsson, sammen vid Kristi, altså. Vi sitter her, og i andan. Altså, jag vet inte om du vet det, men uppenbarelsen säger mer till att han vill göra oss till kongar och till präster. Kongur och präster om du ska drömma och höra det lite, fortäljer där då. Ja. Halleluja. Jag sådana Petrus brev. Lät mig nu för att runt av här på det bäst till. Men jag vet inte, kanske bättre till. Jag vet inte, jag så bättre bara till. Och Jesu namn 17 Petrus brev kapitel 8. Simon Peter, en tjänare och en apostol Jesus Kristus. Till torra som har lotast, lika dyra bara trygg vid okkon, jag någon rättvise Guds och frälsare vårs Jesus Kristus. Nei og frie være markfalt en etterkund jøgnen kunnløygan til Guds og til Jesu Kristus, Herre vårs. Samsværande som guddomliga kraft hansara hevur givet okkun allar loter som høyra til lufs og godeligøyga. Han hever givet okkun allar loter som høyra til lufs og til godeligøyga. Hva det som at det løy vi her? Hva det til lufs? Hva det for noe? Det alt i himmelen nå? Det bare i himmelen nå? Ja, det er så sannelig her, men du kanst pressa det frametter i Kristi og liva og i fytling andans. Vi snakkar slett ikke om et liv og synsutivs, og du så rydelig av å sikna over ditt og datten. Slett ikke hever det jo, i røver ikke. Jeg tåser om at liva som åkt ved Kristi. Jeg tåser om det som Paulus tåser om og skriver om, og i Filippebrevnen tror jeg. Det det som jeg tåser om. Jeg tåser så en dansemission noe bankabok. Jeg tåser om Bibelbok og Lustensbok Gleim tøyna bankabok. Jeg tåser om Filippebrevet 3 og Jesu navn har nu her. Fra vers 6, men hver låter var og vinninger som hessa rokna i tæp for Krist. Ja, og jeg rokna atlar låter bær tæp for av bærløykan, av kunnløykan om til Krist Jesu herra munns. For kvann jeg har li tæp av ötlolotun og roknen tar bæst skatten etter må vinna Krist. Det er Oja han Søren danser med Oja han. Det er det som alt dreier seg om. Og vera funnen i hånden. Oja han det mun egnu rattvise som av lauene, men henne som jøgnen trygg Krist, det rattvise som av gode vid trygg. At de må kjenne han og kraftene av opprørsen hans her. Hva trattar vi nekka? Kjenna kraften av opprørsen hans her. Hatt jo krefter hins kommande hans. Kraften av opprørsen hans her. Det høyla i andans løvgjevande, løgande kraft som endurløyga i Krist. Og det den kraften som virka i djøgnen Peter og Johannes tar kom og gengande fram vi postre fagra inn i tempelditnar her point her som ein haltur med sett her og tror at de 8 år lemmen på av foton og tar søtt og Peter sier silvergott og ikke men det som øye gjevi til her oi navnet Jesu Krist statt opp og gakk og han sprakk opp og leip for leipande sted på veien han ankande ginkje Hatte det som tar 8. Tar 8 at det her, tar livt og i Kristi, tar konto, tar var klare til å genge i løying ved Kristi, om så skulle det være. Og tar Leo som veit ikke kvært, blev kastet i fangsel
puska er akkurat som Jesus, som Jesus barter og så det her i handgjøtnen, og så fører det ut at og atter inn i fangsten, og så blir det tekner og drippner. Jakob ble drippen først, og så atlet det å takke Peter, men bøn var helt den fyrir noen, og han ikke kom fri han ut, men han ble tidsen til endans. Han ble søren dans som er krossfester opp og nye, som det sier. Det sier det, jeg vet ikke om det passer. Det stender ikke i Bibelen, men det skal nok passa så, altså, ja. Men det är någon väsentlig tydning, men det ska nog passa att tar döj och alla rävliga dejar utan Johannes. Johannes var den ena som döj naturligen dejar. Ja, tar döj, tar lio, tar vår höjvläser, tar flacka och tar lio alltså. Tar vår nästan mer fångslig än jag kan. Ta vet det väl är alltså. Jag har sagt det kunde. Halleluja. Ja, sprelle vi halleluja. Det spett ju inte. Flände bära. Flände ta ger det kun gott. Latur ja till medicin. Till medicin för barnen så att kun. Så flände till det bära så till skratt nå detta nere golv till spett ju. Men det är att vi Guds kraft ja. Guds kraft. Og Paulus tåsar om det søren dans som jeg i Södra Korint. Jeg skal fære her, bøyna av en leipe her til, nå klokka blir håpen tro i, nei, det tok at hun nesten kvart ut vei, men ikke her. Det er at her, og i Södra Korint, kapittel 12, og i Södra Korint, kapittel 12, her tåsar Paulus om at her, at kraftur Krist skal tekka bygg og iver honom. Det nämligen att skall Guds kraft kvilla där så skall du så till ver spotta av. Är du ett levande vittne och är du ett levande vittne som talar Guds ord rent och rätt och Jesus ränkverk och synte ju så de är signande samtidigt vid liv och ja så ver du spotta av och du ver flätter efter. Du vill flänta efter. Hikst 60% rättan för det. 60% för nu ständer köjen efter. 60% ständer köjen efter grint. 60% ständer här. Han är kommen. Det är sådana som händer och det ska du bara brinja det till. Det ska du bara brinja det till och bara hitcha bara bön fram. Och bara täcka. Bara lägga ut ett öjnasta på ut över alltså. Simpelt än. Ja. Södna Korint 12 nutjo, og han sier ved meg, nei moin til stretchelig at her, tog måttur moin være gjør det fullkommen og i veikløyka. Mest gledelig at hessvegna vil jeg heldur rausa mer og i veikløykon moinon, at kraft Krist må kvilla oppja mer. Sars du? Han var så negg ætsøktur og forfyltur. Og han ber Jesus taka motstøvna og taka den satans ångelen som stod under møte og bardi han hver han så var motstøva han ble tidsen og bardur støyna over kordu fangsel du varsta og ble spotta over det var tungt virkelig tungt av Paulus og fylgja Kristi. Men Jesus säger vi han. Paulus säger vi han trutja för tidsen detta frasar. Men Jesus säger vi han. Nøye moin tilstrekkelig. Det vil säga, og han nøyen her ikke miskunn. Det ikke at han finnes sånne sinter fyrtjønner. Ta nøyen han finnes til at han nøyen han finnes til gjerningen til høyleie andans kraft. Høyleie andans kraft til ta nøyen. Hon var tilstrekkelig til hvert. Til at tåla det. Tappa han fullt inn i ta nøyene han langt og heie finnes og gjør det fullt bruk av henne, så kunne han føre dundrande, danseterande i kjøkken, alle møtstov og 8 mån til hvert. Og det gjør han så.
Ja, om man så var bardu, støynar eller fangsle, eller whatever, det gjør det samme for Paulus. Han gav ikke opp, han nok det ikke Krist. Og til at her blev du til økt vi han. Og så sier han til her, at måttur Krist må teka seg bygg tja mer, eller nøya kraftskrift som har kvile tja mer, stender her, og King James, that the power of Christ may rest upon me. Og upon, det alt det til kraft. Det upon til kraften, til salvelse. Hatt det det samme som man skriver om i Filippebrevn 3. Løyengarnar, motstøvan, at han bakkar ikke undan, han gikk bare trallrallande jøkken da så, og så løsne ble han til økt ved Krist, og til økt dundrande anbo i Guds hånd, som riste høyla bøyer og høyla land der som han kom, som tar sett her i Efesus, tar disse mennene som kommet, tar av vent at den heimen opp og nyer. Det sett der i Efesus. Tar disse mennene som tar av i Jerusalem, tar av vent at den heimen opp og nyer. Tvær menn, Paulus og Silas, folk sier at du vent at den heimen opp og nyer. Ja, hva er det for krafter hatt da? Dottor så vel at tala da, kvart? Var det ganske svetjer? Nei, det hadde høyla i andans kraft. God brukte der, Søren danset da. Han brukte der, ja. Og gav jeg ham å bruke mun, raffinere jeg, halva jeg mun, riste etter landet, santor saman, og sparska kvantan øynasta, religiøsan djevel ut ur landet, og fri etter landet, fra hver satans lign, som heltres ned Guds falske, og i lignon, lagnottrykk, og kan man god atla vi til at han gjør det mamma sjuka, god har vi ikke gjort denne mamma sjuka, jeg skal bare holde seg der og sige, alt sjuka fra Satan, jeg bare holde seg der og sige, akkurat som hun var, bæg og i Mosebok 15, og i Apostlasøvne 28, og i Lukas 13, her som lest 13, ja. Det var Satan som kua seg konen her. Det var Søren dans som ikke god. God gav sin son til at loja for at du kunne bli begge frelster og grøtter. Halleluja. Jeg bare holder seg der og sier. Gåa nå. 8 poeng katre. Det har vi lust etter sne. Jeg har sånn lust etter sne klokken blir kvart i troi. Men lukka meg ikke. Jeg måtte bare høyre dette. Ja. Det er brent i på. Jeg er brent i på, ja. Men ger Apostlasson 28 då. Det som les. Hikk. Akkurat i alt som var kua av djavelen, tog god var vi honom. Sars du ikke kvørstender mot kvarjon? Sars du ikke her er tvær motstuvmenn? Her er tvær som kjemper mot kvarjer? God og djevelen. God var vi Jesus. Guds versk ble gjørst jøgnon Jesus. Og hvert var til verskje? Er fruja mennesker som var bunden av djevelen. Hvordan god salva i Jesu Nazaret vi holder andan og vi kraft, hver for gerande godt, og grøande ødle som var kua av djevelen, tog god var vi gjennom. Jesus fører ikke grøande ødle som var kua av gode, tog Satan var vi gjennom. Da kunde man tro, etter tog som de fleste sier, det er blivet, at det var ganske alltid verre, kubot i ødle. Ja, nu er jeg så kommet å se at dere sannløygan til djevelen som gjør mennesker sjuk. Det djevelen som helter mennesker bunden og i synd, bunden og i sjuk og ditten og datten og så framettene. Bida tjautøy. Bida tjautøy. Ja, så skal jeg bare fortelle dere da. Det er altså sannøyd. Ja.
God var vi honom, god brukte han. Ja. Och han Jesus alltså det är ett vers i första Johannesbrev 3:8. Han som fremur synd av djävulen, tog djävulen synda ifra upphavet. För i detta ändamål var soner Guds eisonavur, att han måtte øyelegge verskene tja djävulen. För detta ändamål var soner Guds eisonavur, att han måtte øyelegge verskene tja djävulen. Vad så verskene tja djävulen? Ja, fer atter til første Mosebok, Genesis kapitel 3, her som snifunt i høggarmen og i Edens orstagar kom skrujande iver til Tallot og Evo og fikk tølt henne til at synda. Og mannkine fallu synd, og han tølte mannsun Adam, og han og at òsni javast nær suruplunnen tja henne do, og tei fotlu synd, og herfra kom alt, herfra døye mannkine, og herfra kom synden inn, og deien, og andali deien, og sjuka, og elendighet, og alt det høyla, det kom herfra, det var Satans versk, det var slangan, Satan og Edens orstagare, men åren til sars du Guds versk. Hvordan var det ta? Hvordan var det ta i godskapet i alt det stender svart på kvart det var så godt, ongen sjuka, ongen synd, ongen sorg, ongen poina, og ta i Guds rujt enda lever kommer, jeg leser oppenberingsna, hva stender her? Ongen sorg, ongen poina, ongen sjuka, Lusens tre skal gro at folkasløyene blø skulle vekse her og som at skulle kunne ete av og være grødd for at det sjukom og god sjalvor skal torska taren ja for en eia ja og han skal være ongen sorg, ongen poina og alt det her det altså eten ta i Guds rujt endelig vil komme. Men nu lever vi altså i en middelstadie her som djevelen enn røykar og til han som tøller mennesker, til han som kuar mennesker, akkurat som i Lukas 13 og i Apostlasjon 28, til djevelen som kuar, dreper og tøller til synd og bindur og dreper, ja. Johannes 12 sier det så godt. Tjauren kommer ikke utan for å stjæla og å drepa og å øyledja. Det kommet at han måtte hava loiv, og at han måtte hava til å møyra rujgelia. Hava loiv og i iverflå, altså. Det til andalja loive, men det så sannelig òsne fire okkara likam. Jesus han hever betalt for okkara grøying, takk og lov, og det fikk jeg at oppleve det. Takk og lov, vel at jeg vil nå. Han som lust etter sin innsløvning, han skal ikke halda til at jeg er en flippotur til vorst. Er ikke en sånn flippotur poppare til vorst, som heter her, som Joel Osteen og at det patchet og vorst, bare som brøyder nøye gods til kjensko, brøyder alt til og det vorst. Alt vil gjørst det vorst, simpelthen holdsliger og tar godur bukur det vorst. Som vi blev avværa Peter avværa om det, og Judas òsne at han skulle komme sørste tog. Skrittner inn i middelen som omgjør Guds vars i kjensko og ditten og datten og nøra seg selv av Guds folk og alt det her. Det slett ikke her høver ikke her jeg vil håpe at du dår suttja det
Det här som är att jag kommer så tåget han tog vis ju att det som det drejer sig om att vara bliven till åt vid Krist. Som Paulus skriver i Filipperbrevet 3 som är citerar jag måste komma in åt det för att gröjning och kraftager och allt det inte ska bara liksom läsrive. Nej, det är bunte att Krist. Du ska oja Krist. Det är nummer 8, 2, 3 och till hela. Och så är hit lika som Marla men underordna så är det du kviller och i honom till nummer 8, 2, 3 att du öjer han inte bara det som han kan geva eller det som tar gaver han kan veta att det är nöj till att du öjer han att han som öjer sonen hever lov att han som inte hever Guds son hever inte lov det ständer tja först i hans brev till det som nummer 8, 2, 3 det inte att uppleva ting naturligt ting för en pris och så blev att hej bara lukka när sagt läsriven över sig nu entertainment mig själv man det var inte gott men det att oja Jesus det till det som Paulus tosar om att kraft Kristus måtte fylla på honom. Det löjen till det var att han måtte gänga in i löjning samman vid honom. Ja, gänga in i löjning samman vid honom. Och du kan inte gänga in i löjning samman vid Jesus utan du älskar han. Utan han bor ut där. Utan du verkligen lever för han. Och han öjer till atlan. Alltså, Lukas, du nästan, jag tror fast gifter vid den, alltså. For better or for worse, alltså. Ja, for bättre och för värre. For bättre och för värre. Intill döden oss skall skilja. Ja. Första Johannes brev 5, vers 12. Han som hever sonen hever lov. Och han som hever inte son Guds hever inte lov. Och det för att binda det hela samman till livande breje som kom ner av himne så heimen till lufs det du inte bara automatiskt du knälade ner vid en altarring här det är inte hokus pokus nej det är att du äter Jesus självan så kan brej vara brej det är att du äter han att du öjer han så är du äter han så är du äter till livande brej som kom ner för himne ja det var det ja det var det för Jesus för amen Luka tror var att det är vers 4 när 17 Petrus brev som vi läs alltså samsvärande första kapitel 17 Petrus brev 8:3 samsvärande som goddomliga krafthansara hever givi okon allar loter som höra till lufs och godliga grunden till att jag har vi alltid tidsatt här förra som mer tøymeligt det att här ständer lufs och godliga ja men godliga det till andaliga liv det att leva heilagt liv i halkan liv i heilig andanon att vaska kläderna att leva i ljusen till godliga och här säger han höra till lufs och godliga alltså han säger goddomliga kraft hever givi okon allar loter som höra till lufs och godliga och som är östen läs ur Efesosbrevet 8:3 att han vill signa okon vi ödlon andaligen signingon i Kristi det vill han givi okon allt av fytling hansara har vi allir finche och det nøye om man nøye vi da finche synda fyrirgeving vi da finche hansara anda vi da finche hansara navn
badnaratt, badnakår og ditten og datten. Vi da finner arvaratt sammen vi hånden. Vi da finner sånne ratt sammen vi hånden. God til å adoptere okkon og hinnen elsker jeg, og så videre. Men her kjenner han og gir okkon alle roder som har et livs og godleløyga. Jeg trykker tog at god til å øysene signa okkon altså så løsner at han signar oss nokra liv, altså livs det er ikke alt hinnemina dejan, og så vi bara skralt om vi bara boja etter bortstrekningsne, og så bara alt vi kom for tannskuld bara vi deg langt nu, altså vi tar bara ikke nu, det passar ikke. Nei. Altså, hekk etter heimenon. Her som kristendommen hever slige røtter, de mest signa av landen av klautene. Her som du hever her som du hever hinduismo, her bara, altså, her hever satan. Her bara steindett, altså, det bara kavråte, det fullkomliga kuaie, og her, det sitter vi lorst oppi haren, altså. Der sitter vi neita mykje oppi haren, vi krossar om bøynen og sier aum, det skralt om, altså. Men vi kristne, og vi her ljus, her ber til a liv, altså. Det som kristendommen her framdrift, her liv, her optimisme, her grauer, her vøkstur, her frøyhøyd, her fralse, og her kan man liva, altså, i røver. Det som kristendommen ja. Ja, men til kristendommen som givet til livet til Europa og Amerika, og vi det mest signa av kontinenten og klautene, det som kristendommen teget av livet. Jeg synes ikke at det lukket som iverordna, at kristendommen signar en tjau, altså. Hvis en tjau fylgjer gode, så verer hon til langtar signa og litt opp. Og god litter en tjau som hever han som sin god. Og da en tjau vender hon vekje, ja, så hon langt og dømse. Og tog jeg ikke at det for skalt av og eulasuk og langt han har kunnet dit. Skøyna det kun vi, bispor, og lag med vår, og heila patju i havnene, det kun øya det sodomitta eulasuk. Ja, jeg har skam av det kun. Gjør så vel. Og en annen grunn til at det er at det livs og godeleløyga. Så du skal søtte her tvei ting. Livs og godeleløyga. Det er akkurat som vi breier noen og vunner noen. Du fart ikke gagn av dem bavun hvis du gjør det til 8. Du skal skilje deg sundur, så at det blaue til frelsan, Jesu likam til grøying. Så fast du beie. Og så kan du minnas til og i breien og vunnen. Og så teka til du at du øye beie frelsena, synda fyrtjøvingsna, og du øye grøying, du teka til du, suka til du, inn i din anda, inn i ditt hjärsta, og så kommer Jesu Kristi grøande kraft inn i ditt likam, og styrker ditt likam. På samme måte, jeg vil alltid se på at det er på samme måte, som hører til, han har goddomlige måter, hever givet okkur atlar loter som hører til livs og godleløyga. Jeg kan ikke søtja arbeidsni på at godleløyga det andalige, og livs det altså alt det som det var bruk for det, altså, tvorst. Det som vi bygger for i var, altså, djev okkun i det, okkara dagliga brei, altså, god djever okkun atlar loter, manglar okkun et hus, ja, god skal nok forsyrkja okkun, manglar okkun hatt og hatta, Be god djeva der, og han djeva der akkurat som du hever tørv fyrir. Men her er vi altså sånna fornuft. Jeg får ikke i strikene, jeg ber akkurat, jeg halder meg til det bønna som Salomon ber. Han ber god ikke djeva seg for negv, og ikke djeva seg for løyte. Ikke djeva seg så negv at han glemte god,
Och inte djeva sig så lite att han kunde funnit på att banna god. Men djeva sig akkurat det breje som honom var tillåta. Akkurat det som han har bruk för. Och nummer 8 och i löven och ödlon att öja Krist. Amen.